banda que hay. Fint med deg, pappa. Ja da, alt er bra. Punktert og... Ja da. Hvordan står det til nede hos deg? Samme for hvert år. Vi stikker ned og ser om det er egg. Dina og Eskil var fortvilet. Hver eneste påske ble ødelagt av at en serie uheldige hendelser rammet pappaene i familien. Til og med hønene var preget av dette, og de la aldri egg i påsken. Hun måtte noe gjøres. Og det var bare ei de kunne spørre om råd. Skulle ned til en gurin i skogen? Det er skummelt. Gurin i skogen var kjent for å kunne gi gode råd på vanskelige spørsmål. Eller på uvanlige spørsmål. Men for å snakke med gurinet måtte en være modig. Dina og Eskil fortalte om påskeforbannelsen. At de aldri fikk ha egne påskeegg. Og alle uheldene som skjedde med pappaene. Og at nå var de så lei. Kunne gurinet hjelpe dem? Det har ikke alltid vært sånn. Før, når pappene deres var små, så elsket de påsken bedre enn julaften. Ja. Så fortalte Gurine en historie om de to brødrene. Om noe som skjedde en påske for veldig, veldig lenge. De gamle, gamle dager. Sånn cirka på 80-tallet. Jeg synes det var så spennende med påskeeggjakt. De skulle bare visst. En påske, når de var på sin vanlige påskeeggjakt, fant de en veldig spesiell påskeegg. Da guttene ikke visste, var at det hvilte en forbannelse på dette påskeegget. Det var jeg som fant det. Da fant fram egoisten. Det var faktisk jeg som fant det. Og for første gang i sitt liv begynte brødrene å krangle. Men jeg så det. Jeg så det bare. Begge ville eie påskeegget helt alene. De slåss de timevis om egget. Plutselig, da egget ble delt i to, slapp de ut påskeforbannelsen. Påskeforbannelsen ville komme hver eneste påske og slippe ut egoisten. Den eneste måten å oppheve forbannelsen på, bare finne de to eggebetene og sette de sammen igjen til ett helt egg. Har du et halvt gammelt påskeegg, pappa? Nei, vi har ikke noe påskeegg her. Da vet du, sant? Ingen påskeegg. Halvt påskeegg? Det er ikke noe påskeegg her! Det er ikke noe påskeegg dette huset, sant?
Påske. Dette blir en lang fredag. Jeg tror man må lete til påskeeggene selv. Da gjør vi. Påskeegg her. Ingen påskeegg her. Ingenting oppi her heller. Ingenting oppi her. Ingenting oppi her. Ingenting oppi her. Bare føler jeg meg som et egg. Hva er da? Jeg vet ikke. Det er ditt da? Ja. De hadde funnet den ene delen av egget. Nå måtte de ned og lete for Stina. Ingenting her. Påskeegget! Nå hadde de begge delene. Nå skulle de bare skynda seg og få sette det sammen. Men det var det som motstand inni der. Hva er det du holder på med? Og så kom pappa. Hva er det du har bak der? Eskil? Hva har jeg sagt om å være her nede? Det er påske. Og enda en pappa. Skjønner dere da? Ingenting her å gjøre. De måtte få eggebetene sammen. Det ser sånn ut. Endelig ble forbannelsen brutt. Påsken er tilbake, folkens! God påske, alle sammen! God påske!